Hei tid, så det atter her vi har nødgjøn parsti av Gjerstamal. Og vi Anja Hansen som teker opp og redigerer, Ronny Pettersson som teker seg av Ljøvenon, Paul Færre og jeg selv, Daniel Adol Jakobsen. Vi hjertelig velkommen til hendaparsten av Gjerstamal. Og at du derfor jeg spyrer, Paul, hva du i hånden ligger av Gjersta. Ja, det var det så igjen, jeg kommer å lese en lækker som på Paulsen jeg skriver. Og det egentlig stått og jeg alltid det velleggende nøyta som grunderleanter som vi skulle snakke om. Og det stendte så løs at etter Moses og hans støvetekan det skulle ferdig å nøye mørsene. Og her det så noen vers 4 Mosebok 21 som vi skal lese først. Skuddsherrens var iver taimon om dagen tatt det for oss det og til alt noen. Og Moses, som vi vet, han løyte at det at skuddet skulle løye det om dagen og skuddstalpen om natten. Ja. Eldstalpen. Og eldstalpen om natten. Ja. Og så sier Moses vi han Sveinskjats håpa til i 4 Mosebok 21. Og han sier dette vi han. Moses sitt høyt jeg håpa svasøyn. Jeg kommer vid tøymon som til ferdavstjøk nøymarsna. Da jeg sammen omkom så var han midt i nyttor og kjente hvordan det var liva og virka i øymarsna. Moses stedfeste. Du vorst jo best hva vi kunne røysa kjøltene og i øymarsna. Du skal være eie okkara. Det det som vi leser 4 Mosebok 21. Og så skriver Pautland over Tøtter Enskån at Moses hei tidsi eie sunne bostra av herran. For seg eie og alltid fyllt og tøymon og vilte tøymon til besta. Skulle ikke være ivet tøymon det om det og være alltid til røyar a løya teg vujare fram. Hesen heimur kan ongantu setas i stein 4 goddomliga loslo og kjemur fra gode. Og så sier han til enda sanjen som Victor Danielsen har tøyt ur Enskån. Om vi trygg var god, om vi loja var god, hvordan løser det ikke var løy. Tann og loja vil han, tann og løyter av han, færa suttja god svøyker han øy. Loja var god, det var trygg til var god. Det løyen til lukko, loja og trygg var god. Det var det som jeg også sier om å teka fram og byrja vi. Jeg ser sendingsene. Det vi løslo gods. Akkurat, ja. Og da vi ikke alt å knæva. Da vi gløyma til at Herren har jo sagt vi Moses at han skulle pløya deg trygt. Og jeg snir eldstalpan om nattena og skøystalpan om dagen. Ja, akkurat. Geng ondan falsen. Pløya deg. Ja. Så jeg vet ikke om to at det kom så knappt inn, og at om to hever nækka å si på en av veien. Nei, jeg har ofte hukset om et her så lastlene vi stølspanene. Ja. At ta og i stølspen stå i sted, så skulle de binda fri, og ta og i skudje latte seg av, så skulle de flytta seg vi eisen, ja. Og så gikk skudstølspen undan. Og hatt jo en mynd av hans lastle, av okkon, vi okkon, og ui okkon eisen, ja.
det är faktiskt rättliga avvärt och lärorikt eisne. Det har vi själver erfære eisne gosse. Jeg kjente faktisk nekvar at han var her i utfyrir nøkron at Herren talar til meg nettopp i jøknet til vi skoinon. Vi vet at ta og skutje kommer inn i myndene til ta det færre iver om havet, ja, reihavet. Og vi vet at ta flotte skuistalpen seg, så at han var 1804, var middelen i Egyptalands her, som var helt ut i havet etter han hadde imun. Det var lea mann til teimen, nå var havet torst. Og det var dyrast nei til at nu kom det at han ut i havet. Ja. Men ta flotte stalpen så var det at han var ljøser framman. Altså lustig opp for falskene, men mysker attan. Ja. Og det har vi så ångt i hos eisne at Guds ande kan godt virka ui okkon eisne vi myskre. Det et løy fyrirbrygte, men det kan han. Det ja, jeg vet ikke om han kunne gjøre det alltid for motvidkommende, men at han nå er kommet at kjenne og oppleve Herren som han som uimer, virkelig altså, vi ljøs og fytling og kraft. At jeg gjør det mennesker til mot allit, at la rundt at behet heimene, det var akkurat som om at det var et jalousi fra Guds side. Så det ble misterende. Inntil det slepte menneskene og leid atre Herren. Det var øyla løyevart. Og det er ikke for nek var skjettene at han begynte å komme framfyr med at jeg i stedet for kjæreste syne av sånne her stølspannen. Så at han stod som mysker firmaer heller enn som ljøsa. Ja. Jeg vet ikke om det gjør mening, men så har jeg så opplevd det. Men som Herren sier vi Moses at andre kunne suttje han og leva. Så spør jeg han vi noen her og tarnar honom. Da han talar til Moses og ber han færa. Jeg fører folk ut ur Egyptaland. Og alt var omvåveligt, altså. Han kom til færa til han stemmer i sitt tungefirmal noen. Og det var øyler ombæringar nei. Da jeg har en kattelig han. Men jeg har ofte også om at hva sa han til i meg her? Altså, hva sa han i Moses? Jeg sløyka skam og straff han vær, og si sangren, at han var jo fann med, at han var jo vann med, og han kærløy i høymebær, større kærløy i høymebær. Og så fann han Moses, altså. Han var ordentlig Moses da, og det endte vi at han levde ikke bra vårt høyn. Aaron, sier han vi. Han vet til høyn, jo, men Aaron må ikke slippe å snakke sjølver. Jeg skal legge årene i måntøyen, og så skal du si noe hva han skal si. Og så kom Aaron inn i mynden her, som han bortjen til Moses. Det en øyelig å ha vært søva. Vi Moses, altså at alt livet som det fra byrjan, så han vil bjergar undan det vissa deia i Nylande. Og så vekser opp i huset Faraos faktisk. Og så er det her bra rastene som kommer i hverandre ta, og han skal fære egnar styrke at hjelpe falskene. Og det ender helt galt, og han må til å flytja. Og så han så 40 år i øymørsen. det en sort likla tale, så 40 år, ja. Og i hese 40 årene lærer han så i gosser til at det ikke han som skal gjøre noe, og han får så lengt at ta så at jeg tror nevner god kattler han. At ta han så eimjøker, helt så lydig om seg selv at god han nærmest blir irriteret over noe. Og først jeg ser løsene fram, men jeg tykker vi alt til allikevel i Guds atlant, at det blir eisen en mynd på
Aaron skulle ikke tala sjálfur, men så på en måte blev Moses hele anden fire Aaron. Eller på en måte, det faktisk han mynte som ligger ute, ja. Og det så, og tog føren vidt så Aaron, da. Og anden Moses for jokkene. Så at, og eisen tar vi så ikke eisen Jesus, tar han taler, han gjør ikke om meg selv, sier han, da. Men som han ser feiren gjør, så gjør han, da. Og hadde en øyelig avhåverd, jeg vet ikke om jeg sier kombinasjon, men det det faktisk da. Det øyelig avhåverd, hvordan det sett sammen. Så vi ikke bare leisriven mennesker som ikke samband hava vi okkara opphav som feiren i himmelen. Men han sier at han fyrir okkon at vi skal være så integrera i honom og i hans veremåta og hans vesen på alla måter at det han velger sikning i joknas det det som han hever og det som han fyrir okkon. Ja, det vad sikna tar man ver teaching alltså det andra människor väckna Herren täcka sig ut där. Ja. Det kan vara föräldrar ett det som älskar Guds verk. De kommer där ner och det vill jag släppa löja det en att han vägen som för till löjve, ja. Och tajvan så det låter efter tog vi som för till löjve så det video löjve skalt. Akkurat, ja. Vi får att det noja kom vi har i andan. Ja. Och kallar ju Guds uthalter och görs nockara. Vi har i andan som giv nok ner. Så här så som jag också säger om det och knyttet att land tänk och i löjven och att kemar hjärsta tog säger han och lät eget in av hot löje mojnar och för så hjärsta någon som tog han det för det att geva hjärsta till han som har hjärsta till han som bor i hjärtan och till han som vill släppa bruka det likam så att här och viska ut och bäja vilja och viska så det går vilja. Så det är underfullt att jag vara godspaden i Jesenheim. Det helt visst. Alltså, det alltså, vi kunne hava, og mennesker hava ofta en fyrstilling om at det et tungt og strevet liv, og kanskje vi själva ofta tar vi ikke har vært i andan, men mer har rønt å presse, akkurat som Moses gjør det, vi egnare krafta, så har vi tatt givet falt rundt om åkken til inntrykket av at det her alla strevet, ja. Men det akkurat øvått. Det så valsikna. Han kommer inn vi sånne ljøse, vi sånne hita, vi sånne frie, og fytler akkurat innere mennesker. Og ønsker at vi skal liva vidtøy og avtøy vi framme. Og dette for inna øtjer ui akkurat livet. Og tanken kom til meg nettopp ui det om at vi kunne godt eie mynter av Jesus. Det suttet vi rundt om ofte, ja. Han kanskje ansette bøtten eller tek seg en seier eller oksjåret, og vi kunne eisen ha en kross som holdt som nekve her, og finne seg slavetog, ja. Men den andalige verileggen så øyla nekk større og dyra bærer enn at vi bare kunne lete oss nøye vi mynter og avmynter. Til døms en kross i her, eller Jesus bøyler opp av vetsjen, eller enda har skriftsted opp av vetsjen, så man kan være godt å amme nok nå, men han har givet oss en egna anta inn i okra gjørster, for at vi skulle eie et rykt liv, som ja, altså, det kan være veldig ringt å forklare, men det virkelig av signa. Det kommer han et nå nevnt og prøyer, altså. Peter, han kommer i natta i sin fyrra brevet og kapitel 3. Jeg prøyer tykker jeg vel ikke det utvarstes. Flatter og han godslas etter klæje. Så sier men dolta menneska i hjertans. Vi hinner spekføre og stilla anta. Jeg får gongelig om frøye, som god til ekvelig at øyra vart. Altså,
tar han omtalar alltså Peter han skriver ju etter bøy og Heliantans, det vet at trivner av Heliantan og taler av høylere menn godt, sant? Og det han sier det her, uttrykker det her om et adulta menneske som er i hjertan, et adulta menneske i hjertans. Vi hinner spek for å stille anta. Jeg får ganske en frøye som god til jeg vil døve. Så viser han point av hvor er du i hjertan? Akkurat, ja. Hva du innehalt og gjør sånn okkara og han sier vi med den at det bjør kjentlig å være hjärsta i sin øy, men hvis hjärsta er helt rupet å slå, så er det deg. Så han er som lov og hjärsta. Ja. Man kan se som mängta og ta för en så trygt den lov. Han är vi stora tröst. Han är vi som är med häver för oss. Och han lovar att vara vi med alla tog. Intill enda är allt mot ströj. Sannolikt är han att ta i ströj som Moses enda i tablet att bära kvult och frior och inte annars. Och vi sätter det ofta samman vi till affära bostad resonöjm och hem till herran. Men till nu vi är ner frieren. Och ända kvulten och detta tyra bära kommer fram som Paulus säger i Filippe Brauna. Att han omtalar det till tror han och välmån att det ångkon ska vara till skammar. Men Kristus som nu så allt och vi öllon derve ska vara dörmet och lika med vojnon. Det är inte bara hjärsta men det är allt lika med som det är. Ja? Ja. Ska vara dörmet och lika med vojnon. Toja livet med Kristus och dagen är vinningar. Så nu vänder allt och hötter någon från det naturliga. Men om det är liv och i lika någon kommer avvokst av värsta mojnon. Så han säger mojnon. Han är åt vid han som var och i lika någon. Så var det inte ska välja. Jag vill vara färdig i henne och vara till Kristus. Men att vara verant och i lika någon är nej var för tyckare skuld. Då var det ska vara verant här. Det kom till fram och glädje och trönne. Alltså att det är så omätaliga verkostigt. För jag gott spadna liv efter nu och i snöjm. Ja. Det blir omkant i omoderna. Nej, det gör det inte. Och nu är det här Guds förhållande till hver enkelt om. Det är öjligt personligt och så är det öjligt individuellt. Och vi som är utanför i mån till andra, vi kunde inte säga vad andra skulle göra. Vi kunde bara huxa vad vi själva äger göra. Men det är helt avmedligt som att det här livet är rykt och ger mening och ger perspektiv. Ta vid ui hans nere liv någon, att liv ui okkon, och det är en samklanger i mittlerna. Så känner vi till att vi släpper få liv vi ui en universum som är så ofärtliga näck större än vad vi själva är. Eller att han sammanhänger som vi det ui, ja. Och att det här ber i jöknen, ber i liv och deja. Det är alltså, ta ui det som fyller okkon. Man hör oss jag släpper fyller okkon, men man damer inte ordentligt orange helter tror jag att jag kan inte säga till att jag ändå valde hatt det till. Jag följde faktiskt akkurat övrigt som om att detta löve valde med till. Alltså Jesus löve valde med till. Och jag fick nöje till att komma in uta. Och här är det jag har bara uppmuntrat en och kvann som hör rocken att lyda herran. Han gör det. Han gör det. Alltså, det ständer att ni gör någon. Ja. Han gör beinrocka, leirocka beinare. Och det är vad signar det. Alltså, och lika mycket förjar omstövnar är att känna oj alla tog som kan skapa ofri och ötta att lyda av han och så känna hur det är inte spekla eller knappliga teker iverhånd vid sånne frie och jakra hjärsta.
Det må være helt en standpunkt, ja. Ja. Alltså nu också om en bror eller mina syster i herran, så nej. Att vi kunde vara liv och åkarlöj sålöj som är fyrdöme. Som jag vill gärna läsa lydsynder här ur 17 Korintierbrev 5. Ta han säger, vi vita att om så görs Guds likams åkara. Det brottet 9. Här har vi ett byggning från god hus och inte görs vi hånden av ett himmel. Øysene medan vi byggva her, så kommer inn at det. Soffa vid. For soffa vid, jo, tog jeg åkken lunches etter. Jeg vil iverklart vi himmelske hus i åkere. Så satt som vi tar, som øyklart ikke skulle være nært. Og så sier han, ja, vi som er sånne kjalt er, og vi soffa, og er det tenkt, og vilja ikke være urlaten, men iverklart fyrir at det deilige kan være oppslukt av løyvene. Tann og jeg gjørst okkom for fyrir hesson, eller just fyrir hesson, god han som òsne gav okkom andan til pant. Det akkurat det som vi tås av om i hjertan. Tog vi alltid horest og vita så langt som vi og heim og likamnon vi borste fra herran. Tog vi liva og i trygg ikke skoan. Ja, vi og horest og at du helst vil jeg fære borste og likamnon og vi heim og kjæran. Tog sier at vi tar sned og jeg vera som hånd lykar. Anna først det nu heima eller borster. Vi skulle jo alt åpenberes for det dømstål og Kristusar, for at øyne og kvør skal få attertal som gjørs der vi liker noen, vil det noe godt et lilt. Så var det hatt og så tenkte jeg på hit. Han sier her, og i vers 1, han tog kærlighet til Kristusar tvinger dere. Vi har jo dømt så øyne deg for ødel, og så det ødel deg. Og han døg for ødel, for at de som livet skulle ikke langt liva for seg selv, men for han som døg og opprissner for deg. Heretter kjenner vi til ånkan etter holden noen. Om vi tar kjent Kristus etter holden noen, så kjenner vi den ikke langt og så. Om du gjerne Kristian og ikke skapninger, gamle færre og det våre nøyt, og alt det fra gode som vi, Kristus, samtidig åkken vi seg sjølvan, og gav åkken tjenas og sottaren her. Til Kristus samtidig god heimen vi seg sjølvan, og tilråknar tøymon ikke sinter torra, og han har lagt ned roi åkken og sottaren her. Og vi ta senter på i sted Kristus her, som det er god i amet vi åkken, vi blir i sted Kristus her, satt vi god. Jeg også med det her som han sier, tog at det som og hjertan, altså han og hjertan. Og dette som vi og en nødskapninger, vi hånden og vi ødlom godt spøttene. Og det du nevnte at det her, Angen at jeg leste, angen liv seg sjølven, og angen dør seg sjølven, liva vid, så liva vid herran, og dodja vid, så dodja vid, og i herran. Anna kvars vid til liv, eller dodja, høyra vid herran og til. Altså, det en utrolig trygt at lesa det til sin sjåls, og sutja det at det stemmer, altså. At det ikke bare er oppfunnet, som Paulus skriver ned her, men det såleis i verdenløkene i for god til sjølven, feir okker i himmelen. Ja. Det akkurat det. Det eisen så avfætlig tar man huksar om kvært og han har investeret i okken. Vi tar ofta lente til å halte at det er vi som må røyne gjøre akkur for å tokna skot, ja.
Men han har gjort allt det som skal til. Det du lyser her, ja. Og sånn her, eller kjenta, Sætna Korint kapitel 5. Og eller talande og siande. Og sette tingene eller godt på plass på alle mulige måter. Ja. Begge i samband vi okkon som trykva, og eisne vi heimen. Ja. Altså, det som ikke trykva. For en bådskap eier teg. Ja. Jo, teg eier tann bådskapen at God, vi Jesus, i hever ordna alt. Så at ikke hinder, ikke trobeleid ikke langer. God ser ikke syndene som hinder for teg, tog han tilråkna syndene langer. Og tog det han lagt det seg tjernastene ned i okken, at sier vi alle mennesker, altså, at God har gjort alt det som skal til, kom bare være forlykte vi han, og det så einfalt, det så enkelt, det ikke kommers av noen som helst lær som skal ordnes, eller fyreskipas på nærmere som helst måte, annet enn det at takk mot du, takk for det. At han har gjort alt det til underfotla for oss, som djever, som vi har nevnt nå, som djever oss løyve her, som helder bæg og løyve og deia. Altså kapitlen her, han byrjar kanskje, man kan nesten si han byrjar sin øvåt, han byrjar vi Gustav Veri, tar vi et enda løyve her, og så enda kapitlet vi Gustav godt løyve her. Ja. Han sier jo en vers i en sannsje at det at fotla synta bautan gjort, og liot frels og vers i vrøye gods ta stittle hevor, og ta akkon verdig gjer, og frels og bøye gava, vi glede synke til, vi tryggva Jesus øyna, fast frelsa her og i det. Altså, fyrir kvann kan så spyrja, fyrir öll. Ja. Fotla synda bøt fyrir öll. Lykka mykje om du vil tryggva eller ikke tryggva. Og du kan omkant til attor færa at sia vi god at du glemte meg at du døya Golgata. Nei, du har ikke glemt. At det her minnes det, at det verset minnes det, at det kom til meg når sjælen av toftene. Han sjæler som nå selter til bæg, talv og arbeidsmannafella og så. Og til døylet, til det daglige løyve her. Men mine minner ut til sjælen. Var bare antallet. Hvordan jeg kunne lære Jesus å kjenne. Hvordan jeg kunne tjene honom. Hvordan han ville at det skulle være som han her i løyven. Og sendte på oss der Kristus. Alt det her begynner jeg inni ut til sjælen. Medan menn og kvinner tala og vittna og bev og takka av Herren. Man har alltid hørt det som nevnt som sæleren av toften. Men det ned på langt fra början av et eller annet? Nei, det kom ikke for en da vi lykket som det nesten ikke sæler som ikke øyder et navn, hele navnet. Ja. Men vi kallar han bare sæler. Jeg minns det, ja. Han ber ta navnet, altså, i Møynon og Åheim. Og jeg helt alltid at det var så vekkert navn, sæleren. Ja, heimlet. Ja, heimlet navn. Ja, men så er det bare. Ja, du har fortalt så mange fra tøyene og løyvene her, og det øyelt her gjør et godt inntrykk av hvor godt tid det var haft det samme som tryggvann her av toften. Og eisen vi i skiftene, vi andre tryggvann her. Ja, altså, sondag skulle ta mer være. Det var øyelig, som mamma sier ofte, var så handreien, altså. Så vet vi hva det er. Og måtte slappe av det, skjønner du? Hva ligger du i? Det er at vi alltid ville heve til fisk, til å være til hårst. Ikke da med å være han som kommer rett an av oss. Og så minnes det kom søndagsskolen, og så så fremme bøtene her, og jeg helt at jeg kunne sagt han slita seg, for meg her, ja. Ja. Og så minnes det her sier at Jolana,
och Jastrid, ja. Systrarna till Petra Rögage. Och så tänker Jolana och i mig och säger, gå, nu ska jag lära den här kakao. Och sätter mig på inte i rafsar, så läs vänta mig. Och så säger han, så läs ger man inte. Hese bøttene fremmad her. Og hvis de skulle føle seg vel, så først du ikke tråka deg ute og til å sitte her som de sitter. Det er ikke noe nækka plass i salen om, altså, personligt, her. Men alle har plass til å gå til som vil jeg trykke på Jesus. Og du tar kom på plass. Det er han. Ja. Ja, det jeg husker om her i Filipperbrevet kapittel 2 i Eisne. Nå tog vi inn i første kapittel, ja. Ja. Og det jo øyla velkjent. At det noe anmenning av Kristus, noe trøst kærlegans, noe samfunnet andans, noe hjertens gøsk og miskun, så gjør glede mine fullkomna. At tid semjas til kramidlen, altså samme kærlegans som og sal, som og troen, og ikke gjør av strusjhove eller troen etter tomar i ære, men i eimjugleika rokna hverst anna hakre enn tikkun sjolv, og ikke hava hverst et egna fri eia, men eit og hvert eisen til som øren høyre til, og så sier han, sama sinnalega ver ui tikkun, som ver ui Kristi Jesuse, ta ui han ver ein så god, rokna i han til ikke fyrir ran, av vera jaunløgje gods, nei, av seg sjolvun, sier han undan tui, gjør det seg en så tjenere og være menneske og lykker. Og ta jeg var stigen fram som menneske, sette han seg selv en lokk som han var løyen til deian, ja, kross deian. Det ble så omedelig livende for meg nå, og i det. Hvor så størst hette til at Jesus får ur til himmelske dørtene tjasser, og kom til en heim som var fullkomlig myskre, sin dolkaur, at han, ja, altså, hvis man husker om det menneskelig, at han meknaje, og i sånn heilalleika, å komme. Men det som han faktisk sier her, at han leier alt det av seg. Alla dårlig. Og for så vidt er han heilalleika som gjør det til at vi ikke kunne. Altså, han kunne ikke komme og gjøre det. Og i tog øyelig heilalleikene som god til det. At han vil leie alt dette her til Sujus for at komme til okkon, til hjelper, til frelse, til bjergjega. Og den løgne tanken kom til moin, til okkon tryggvand, ja. Jeg klarer vita færa ur okkara bostad, ja. Heimren kallar det kanskje for comfort zone. Altså her som vi der til pass, vi okkara kanskje salon og heimon og så videre, og møta menneskene her og teiere, utan krøv. Du sørst ikke at Jesus heier neka krav til neka menneske annet enn farserene, og sine egne lærersvenner. Men han gav seg selv fullt og helt for okkona, og det uverleggen til, og han har sett okkon til i heimene gjør, altså føra vujar, ja. At vi uverleggen noen faktisk sies undan til dårlig som vi da finner i hånden, at vi ikke blir så heiløv, at vi ikke klarer å være sammen med de mennesker som han ikke røkker. Du går så skal han kunne røkke timen hvis vi trekker okken, til jeg vet for heiløv, altså. Vi klarer ikke å være sammen med vanlige menneskene. Det ble øyla livet for meg til at Jesus virkelig kunne komme. At han gjør det til. Og til å være bare tog at han yngste okken så. At han yngste mennesker så tilsyn. At han var villig til alt det som jeg leser det. Det sørste jeg at hvordan så løyte han kravte av sin egen lærersvenn. Og Peter, han høgte i øyre av, og han tog det bare opp og sette det på etter.
Och på hans tänka svår i slutändan där. Alltså du sa så här oj är mukten alla mina chock. Jag var och finna sig att. Och skalt vi Jota säger han, vinner. Ja. Hur du kom ner. Ja. Och det var av hjärtat, det var inte ironi. Nej. Kaj platt jag säger till att det här är Jotas ta affärer till Jesus. Att han har. Men det klarar jag inte. Nej. Det är det. Men vi åker är marska ja testlandet som människor alltså vi hjälpas lite så kunde vi inte. Och slett inte. Vi må vara teachern av honom för det. Ja. Det är som han det är faktiskt enast han inskjer av okkom. Det är att han släpper att att lysa ut av okkom alltså. Ja, det tog han säger att ösnet det är allt väl i och då. Han stod här och Olofsjön han skulle färra hem. Efter låtjevärska. Att mer ger vi allt i himliga gör, säger han. Alltså han är ju skulle ha sagt av sig han inte. För löjena, alla som hon vara. Fyra minuten och löjven hon och fyra minuten och dejan hon. Fyra minuten, alla har gjort någon. Lyken han stod här och nu är han klara för att hem. Och nu säger han att mer allt vad allt i himliga gör. För tog ut och ger människor till lärsvänna vojna. Och döpet tar till lärsvänna där och där tar det allt det jag bor i tyck. Och är det vet jag kom. Lyckat lända tog gärna. Ja. Så allt check upp och i te anterna. Ja, nu har jag näkrar här som slett kött skiltan. Men till skulle få kraft, säger han. Ta jag det anten kommer ner i givetekom. Ja. Och till skulle vara vittnesmål. Han hade var Matteus och han ändrar sig här och i Lukas den sista kapitlet här han är under samma för så vitt han säger bara samma lax och blod upp att mera och lär det halt allt i och boitekon. Ja. Och vad är det han säger vitt här då? Han säger här att efter att hade varit så så kallade Emmaus vandrarna var kommit åter till Jerusalem. Men okej, det händer ju inte alls samma det gör det inte. Men att det här ständer att så lät han upp vidtarra så där skilte skrifterna och han säger vet där så är skriva att Kristus skulle loja och trea dagen rysa upp från hin och dig. Och att i navnet hansara omvändning och synda fyrtjäving ska vara prætika för öllum folkaslövum og byrjast i Jerusalem. Tidligere vitt detta og sendt ivetikken til som feimun hever lova, men til å være i stedet inntil være latner og kraft av hattene. Men hesen høvesbåskapen og evangelien er at synden fyrtjæving. Det så størst. At han som teker imot tog båskapen at synden for okkar vidkommande de fullkomlige åkjøps. Det ikke nægget som vi skal betale for å få syndene fyrtjøvinga, som det kanskje ble praktiseret at du søvner og gjør tøyner. Tvers måter, han hever gold til alt det, og tøy sender han tar ut, og hette bøy han gjør dem, at fer ut til folkesløyene, og ber henta båskapen fram, syndene fyrtjøvinga. Og det synes jeg også at det her i Apostelsson 13, tar i halvtid Antiochia og i Pisidia, han tar kom inn i synagogene her, som Paulus jo alltid gjør det, han tar nok bøy fra Herren, at han skulle alltid oppsøke jødene først, og gjøre time og første mulighet til å ta imot evangeliet.
Og ta så ikke, gjør at han ikke vil det, så får han videre til hedningene der. Og jeg kan lese sinter her, til at han kommer inn i synagogen her, og tar djev honom året, Paulus, og han har en lenka tale her fyrir der. Og enda så vil jeg si her at tid menn brøver siner atter Abraham, så tar middelen tikkere som øttas god, okkon året hesa frels og sent. Du tar som i Jerusalem bygg vår råherrer, tar kjente han ikke, tar dømte han og oppfylte såles profeterne som kvann sabbat vera lisen opp, og tog at han unga deia søk funnet tjån og bådar Pilatus om han skulle være dripen. Så det så fullførst alt du skriver om han tog til han nyrat frem og løtte han i grøv, men god reiste han opp fra henne og deie, og han åpenbærer sin nekva deia for time som var ferne vi henne ur Galilea til Jerusalem, og som nu vittne hans her for falskjene. Vi kunne gjøre tikk og nu evangeliet om lyfte, og givet hver fedrenom, at det hever god oppfyllt okkom bøttentarra, ta i har reiste Jesus opp. Og så sier han vi her at han tog seg om David her, og skal faktisk langt ned ui etter her, at han lengt til han hever her, men han sier at så skulle tida vite til menn brøver, at vi hånden vil tikkon kunngjørt fyrirgjeving syndana. Og fra øtlån som tid ikke kunne være rett og gjørt fra vi Moselov, verer ui hånden kvørt han som tror, rett og gjørt. Så fer han i holdt vi gjøtene her, og bidrar hans etter, at her ikke halda seg være for gåar til henne her bådskapen, at vi pjøs ikke, vi er gåar nokka. Og så fer jeg til sted, og til byen kom 18. søndag, og da var sabbat omkylta, som tar hver leier der sabbaten. Og for så vidt til en, vi sier søndag og sabbat leier der, men lykka mye tog. Einsett alle det lykka, og så videre, men ta koma hetningene reisende. Og tar høyre alt dette her. Og jøden ble avskjuttet til å sitte at det ser store mannamekene som kommer. Ja? Og ta sier her, han i vers 46 i Apostelen 13, ta tala av Paulus og Barnabas bant fram og søtte. Neiut vær at årgods først vær tala til tikkere, men vi til at de kører til fratikken og med at de kunne ikke selv være verdt i et avgjør lov, ja, så venter vi dere til hetningene. Til så på herrens til okkara. Jeg har sett til hetningen til ljøs, så du skal være frelsa lyk at enda gjerne. Og nå henter nekka vi sånne hetningen. Der har bare steg her som avskåere, og avhøyrere, og hørst alt etter en gang fyrir seg middelige gjøter. Paulus var jo selv gjøte, men han var kommet til trygg av Kristus, og nå prater han evangeliet for gjøtene, og tar ikke vilja tag motus så få hetningene henta bådskapen om syndene fyrtjøvinga, og så stender ta i hetningene hørt og hetta vårt her glæger og prysa av åre herrans, og til tåk vi trygg så mange som var atla til evet liv, og år herrans breitest om alt land. Men jødan tar fortsatt så vi oppøsa falskjæra. At en utrolig frasøkning her i apostelsøvnet, som viser okkur klart og tydelig at hentan frelsan, hentan syndana fyrirgjeving til öll mennesker. Spurningen her var bare, de som først var atla, de tok smått og de fikk det ikke lot ut, de selv blokkere sitt egna hjärsta, men hetningene som stod og fyllde vi her, de bare så ut av tilsyn og tok vitt ja, og ble fyllt av glede. Jeg tenkte på at jeg leser ikke at det er sørste verset og 5. kapitlet og 17. grindbrev. Vi vilja. Ok, ja. Vi vil å ta sente på 17. grindbrev 5 og 10 vers 21. Ja. Jeg leser at han sier, vers 19, tog Kristus sant god heimen viser sjølvan, og tilraknar tøymon ikkje sinter torra. Og han har lagt ned ui åkken og sattaren her. Vi ta senter på i sted Kristus her, som det har vært godt, og i amen til vi åkken. Vi be i sted Kristus her,
være satt vi god. Og så hvis vi tenker etter sørste vi, være satt vi god, kvøyt og han som kjent ikke synd, kjørte han god til synd for åkken, for jeg vet og i hånden skulle det være rettvis og gods. Altså, disse kapitlene er en enda, som 4 kapitler. Jeg vet og rettvis og gods. Og i heimen. Og ikke vi synd, til alt livet. Ja. Så sier han, fotla synda på utan kjørt. Livet freds og vers i Altså, kvart en utrolig frelse. Han setter jo kun inn og i visen noen deia, som Jesus Kristus, han døya Golgata krosset, for okkara synd, for heimsens synd, og så røys han opp etter, okkon til rattvis gjering. Bare hoksa det han takken. Ja. Hvor størst verset vi hvor størst enn i det, til ikke minne størst i det, enn det var ta. Så det evet. Allt som god gjør. Ja. Ja. Ja, vi hoksa om at her sista versen nu rettelig nøyligande, og jeg bestemt om sammanhengja. Ja. Det som blir så interessant vis ned at han som ikke kjente synd, og til å si at en som ikke kjenner synd rettviser. Så han sier i verleggen til at han som var rettviser ble gjort til synd. Ja. Det stend ikke han ble gjort til syndere. Nei, det synd. Han ble gjort til synd. Ja. Og her så sier han, og så han enden her, 4, at vi til honom skulle være rettvise gods. Ja. Altså, rettvise motsatt synd. Jesus var rettviser, han ble gjort til synd. For vi som var syndere, kunne bliva rettvise gods. Ja. Vi gjør dette verst. Og jeg opplevde at jeg årene kjente at jeg verset til fullnar. Ja. Jeg kjente verilig, og så god visste meg at jeg veldig ombud, at jeg som var dolkaver, alt det skittene ble tidsa mer og lagt av han, av krossen. Ja. Og det stekket ikke her. Så alle regnleidjen fra Jesus ble tidsa av honom og lagt fra meg. Så at jeg var regner, var rettviser. Det det største som jeg har opplevd i livet. Det var ikke noe større enn det. Og herfra byrja så at det her underfotla livet. Vi hele andan som disse stolpen og i livet som går rundt han og leier, som vi byrja vi. Det som du byrja vi her. Jeg tror ikke det sinter enn at jeg ungdom, jeg lærte mal og alt det her, og Arne så kom til 20 Arne, ta i alt, det som. For et annet lea, ja. Og jeg tror ikke snakker vi at det at jeg får samvisk av så nekkene, altså. Og jeg følte da av meg at det var unøyet, altså. Men hvordan skulle det løses, da? Og så kom jeg til, jeg alltid var som vi ikke nevnte det var sørste det. Målig ikke, men her er brevet av noen 24, ja. Han tar seg om at offrene som var før, det kunne bare minne om sint, altså. Det kunne ikke rønse. Nei. Så sier han at mengan møyr skal ta blå Kristus her, rønse samviskokker fra deg og varsken, til at tjene noen livande god. Altså det er så stått sagt, at det er fullstendig brøtt jeg mine vermat. Mengan møyr skal ta blå Kristus her, han sa som vi av en anta, bär fram sig självan, lojta lesan för gode, rönsa samvetskockare, så att det är en verskon, till att tjäna in livande god. Det är... Så är det kom på plats. Allvarliga, ja. Ja. Det är det, och han här glädjen i att vara och känna sig säkan. Och så bliva gjørter osäker. Ja. Alltså,
Och för gott det lukar mycket kvar och kvärt man är. Och hur så längt ut man är och hur värre, ja. Ja, det är inte att säga. Men att bli gjort det säkläser. Det är bara säkläser. Alltså det är, alltså, man tror inte att det kan bli till för man har upplevt det. Och jag lycka citera det här ur Isaias kapitel 6, där kommer till mig nu att du nämner att det är. Ta i hans herre, och han nämner, och när han sa att det var till Ari Ussias konkedøy, ta så han herren sita i ekveliga høvun hasete, og sleip kap i hans fylte templet. Så Isaias ganske i tempelen, og bare falteren av kapene fyller alt templet, så lyder ble kjalt templet da. Ja. Og så lyser han støvene her, og så serafene her, og tar råpa, heilar, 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 herren god til skæren, at hjørne fulle av dårlig hans herre, og grunden under dora støvne skalv, og tar råpa ljóa, og huset fylltest av røytje. Og hvordan skal en stakkars menneske, som Isaias reagerer? Jo, han sier, vei mer, til utvimmer. Tui mever vi årein og varron, og bygger mitt og falskje vi årein og varron, og nu har vi eiemøyne se kongen, herran god her skærana. Så stender, men ein serafren flei iver tilmøyn. I håndene hei han glå, så han vil klova hei tidsi av alt ernon. Vi henne nem han vi munnmøyn og seie, hikk hetta hever nome vi varartøynar, og så hes i årene. Skilt tøyn borster, og bøtt fire sint tøyna. Det så størst da. Og ta kjem brøytingen. Så sier han, så har ikke herren sier, hva skal jeg sende, hvor vil bære på fri okkom. At det er han har satt der når vi da finner ikke. Og jeg sverre i, her jeg. Send meg. Altså, han kjenner bare. Jeg vet ikke hva det er helt om seg selv han åren. Han stender her i tempelen. Om han er helse ved sindre overligere enn det vanlige falske. Men tar han ser alle seg dårtene og han heiler leikene. Ta gongt oppfyrer gosse dolkere han der. Men gloven av alteren, og hva peikar til, og jo ta peikar av Golgata, til alteren som ble reist her, og så hva Jesus bøtte, ja, for alle heimses sind. Ta i til nemer vi okkom. Ja, det kan ikke setast. Ja, mennesker kan det ikke setast ut av virus som det var. Det må være han som oi okkom setter dette virus fremst. Ja. Og i løy okkom. Det er akkurat det her, at vi kunne røyne få mennesker kanskje til å oppføre seg som Isaias, at han har åpenbæringsene, utan at de har haft åpenbæringsene. Ja, nettopp. Det blir til. Det gonger ikke. Det blir en menneskelig press, som faktisk kanskje mindre om Moses, da han høgte i Egypten nye. Så nu skulle han ordne det hele. Men ta og i hent her åpenbæringen kommet av syndoffrene for okkara skuld. Ja. Ja, men ta ved det som stender i Hebreabrevet. Vi pjøs ikke å lære hver annan. Så han har skrivet sånne egne lover og okkara gjørster og okkara sinne. Ja. Og da blir en innere drivkraft. Ja, jeg skal ikke minne sendet da. Eisen etter her, ja. Ja, vi ble bare en touch. Ja. Ja. Altså, det er det altså. Det er så velsiktende at ja. Ja. Man fattast år. Ordentlig, ja. Ja. Herre, Ja. takk for det at vi kunne ha vært her i dag. Takk for det, Herre, at vi begynner ved Moses til han. Skulle ferdig ikke nøye mørst. Og hessen heimer en nøye mørsk for en tryggvant til Herre. Tror jeg at det sier til Herre Jesus at, og Johannes Heitjan, underfulle kapittel som tog tala i Herre, og ikke forstått at loj og dodja. Og Johannes skriver det nyer. Han må ha vært der når kan jeg ta. Horstes jeg underfulle i år, som du sier, at jeg ikke av heimelen, og så ikke av heimelen. Og Herre, men jeg mine, og så tøyen.
Og her er det at hentan øynlige løykan ser meg sjokken av rattan åt. Ikke som en støvetekkan og imot nøkron, men helt til fire. Jeg vet at han som vi der gjør til at hun er større nøye. At han som kjentes til sint, gjør det godt sint for jokken, for jeg vet i hånden skulle være rettvis og gods. Og ta takka vi der fire, og jeg ønskjannar oss, enn til at du erst okkara, og videre tøyen. Og kjøtt en del så være vi heima, og skulle aldri skiljas atter. Prøysa vi til et navn, og i alle ræver, amen. Amen. Så var hesen parsten av Gjerstamal kommet enda, og vi får takka for okken. Og vi Anja Hansen som teker opp og redigerer, klipper og setter sammen. Og så det Ronny Pettersson som teker seg så vel av Ljøvenon, Paul Fære og jeg selv, Daniel Adol Jakobsen. Tusen takk for hesfer. Parstar av Gjerstamal som heva være, der kan du finne av YouTube om du leiter av Iktus Sjønvarsp. Hesen parsten, han vil eisne sendne lagter ut her, og han kommer eisne av senter av Kjei Kristelig Kringvarsp. Så en affær, tusen takk for hesfer.